ta tale om bønn. Og om bønn så er det jo riktig mye man kan si. Men jeg tenkte vi skulle starte med å lese i Matteusevangeliet. Matteusevangeliet kapittel 7. Det klarer jeg aldri å si riktig på dansk, men sånn er det. Matteus 7 og vers 7. Og det er noen kjente vers hvor Jesus sier: «Be, så skal det gives her. Søg, så skal jeg finne. Bank på, så skal det lukkes opp for jer. For hver den som ber, får. Og den som søger, finner. Og den som banker på, lukkes der opp for.» Det er på en måte meget kort fortalt Jesu undervisning når det gjelder bønn. Det er at be, så skal du få. Søg, så skal du finne. Bank på, så skal det lukkes opp for jer. Og jeg vet ikke hvordan det er med jer, men jeg har i alle fall prøvd å be riktig mange ganger, eller i alle fall trodde jeg har bedt, hvor jeg ikke har fått bønnesvar. Og så er jo spørsmålet: er det jeg som gjør noe forkert, eller er det Bibelen som tar feil? Og der tror jeg vi vet meget godt at Bibelen tar ikke feil. Det Bibelen sier, det stemmer. Så når Jesus sier «be, så skal du få», så stemmer det. Når Jesus sier «led, så skal du finne», så stemmer det 100%. Og når vi da opplever at vi ikke får bønnesvar, så er det viktig at vi ikke stiller spørsmålstegn med Bibelen, men at vi heller ser inn til oss selv og spør: «Ja, men hva er det jeg gjør forkert?» Og det er sagt mye om bønn, men på en måte, jeg ønsker å si en del ting når det gjelder bønn, fordi det vi ønsker når vi ber, det er å få bønnesvar. Det er jo derfor vi ber. Og hvis man ikke får bønnesvar, så må man på en måte begynne å spørre seg selv litt, ja, men er det noe jeg gjør forkert? Ber jeg på forkert måte? Er det ting jeg kan gjøre annerledes? Så derfor skal vi se litt på hva Bibelen sier om bønn. For det første, så bønn, det er å kommunisere med Gud. Helt på en måte, helt basic. Bønn, kort sagt, det er å kommunisere med Gud. Og det kan man gjøre på mange forskjellige måter. Bibelen, når den taler om bønn, så taler den om å påkalle Herrens navn. Ikke sant? Når du påkaller noen, da, på en måte, da er det mer enn å bare viske ens navn. Da er det på en måte, da bruker du litt volym. Da er det på en måte at du virkelig råber ut til noen. Bibelen taler faktisk om å råbe til Gud. Det taler den riktig mye om. Det er ikke så mye man praktiserer det i kirken i dag, men Bibelen taler riktig mye om å råbe til Gud. Og det er ikke fordi at Gud er død. Det er ikke fordi han har svært med å høre oss at vi skal råbe til Gud. Og det kommer vi inn på litt mer senere. Bibelen sier at det å be, det er å trede frem for Gud. Eller, som det står i Salmenes bok 5.4, at fremlegge sin seg for Gud. At klagesangen taler om at løfte hjertet til Gud. At udøse hjertet for Gud. Det er forskellige ord som Bibelen bruker på dette her med bønn. Og alt sammen oppsummerer det litt grann av dette her med at bønn handler om at jeg kommuniserer med Gud de behov som jeg har. Bønn, det er at jeg kommuniserer med Gud angående de utfordringer som jeg har i min hverdag, og også at jeg kommuniserer med Gud de gleder som jeg har i min hverdag. Bønn behøver ikke, du behøver ikke alltid å folde hendene når du ber. Faktisk så taler Bibelen ikke særlig mye om det å folde hendene når du ber. Bønn, det kan være helt enkelt at du bare sier til Gud: Gud, må du hjelpe meg i denne situasjonen. Eller om du er glad for noe, hvor du helt enkelt sier: Gud, takk for at du hjalp meg med det. Det å kommunisere, ha den her pågående, hele tiden, konstante kommunikasjon med Gud. Paulus, han sier at vi skal be alltid, eller be stadig, som det står i noen oversettelser. Hele tiden, pågående. Og det er klart, da forstår man at bønn er mer enn det at bare sette seg ned, folde sine hender og begynne å tale ut til Gud. Nei, bønn er kommunikasjon. Det at
bønn og kommunikasjon er også viktig, fordi at for at man skal ha kommunikasjon, så er det viktig at det finnes en toveis dialog. En kommunikasjon som blir kun én vei. Det er begrenset hvor spennende det er. Men Gud, han ønsker mer enn bare at fortelle oss, gjør sånn, ikke gjør det, gjør det. Nei, han ønsker å kommunisere med oss. Og det er derfor han ønsker at vi skal be stadig, be hele tiden. Fordi han ønsker hele tiden at være i denne her kommunikasjonen med oss. For riktig mange kristne, så er bønn egentlig bare å bekleie seg. Jeg vet ikke om du har vært på sånne bønnemøter, så hører du, å Gud, å det er så svært, å Gud, det er så tungt, å Gud, jeg har problemer med det, å Gud, kan du hjelpe meg med det, å Gud, å, kan du ikke se mine problemer? Så er det bare en lang bekleielse. Og det er klart, Bibelen sier å be, så skal du få. Men den sier ikke, bekleie deg, og du skal få. Den sier ikke at du skal sette deg ned og sutre, og så skal du få. Nei, den sier be, og skal du få. Det er ingen løfter i Bibelen om at hvis du bare bekleier deg nok, så skal du få bønnesvar. Nei, den sier be, så skal du få. Ikke bekleie deg. Og det betyr ikke at man ikke kan på en måte udøse sitt hjerte for Gud, men det er bare viktig å forstå at bønn er mer enn at du bare setter deg ned og bekleier deg. Og forteller Gud alt som er forkert. Faktisk så vil jeg si at bønn er mye mer at du taler til dine problemer om hvor stor Gud er. Ikke at du taler til Gud om hvor store dine problemer er. Han kjenner din situasjon. Han vet utmerket godt hva du behøver til. Og det er jo det Jesus sier, ikke sant? Han sier at før vi overhovedet ber, så vet Gud hva vi behøver. Men stadigvæk så ønsker han denne kommunikasjonen med oss. Og derfor ønsker han at vi skal legge fram for ham vår seg. Når det gjelder bønn i Bibelen, i dag er det ofte sånn, bønn det er på en måte, bønn det er å folde sine hender og lukke sine øyne. Det er på en måte bønn. Men i Bibelen så ser man at den eneste plass hvor det står at man folder hendene, det står at Torben, han, eller den døende, han sier, la meg folde mine hender, og så kommer armoden over ham. Det er det eneste som står at, om at folde sine hender. Det at be inni seg, det er jo også noe som riktig mange på en måte, de setter seg ned, og så kan man si, egentlig så tenker de en fin bønn. Og helt klart, Gud ser dine tanker. Gud, han kan høre dine tanker. Det er ikke noe forkert i å tenke en bønn. Men når Bibelen taler om bønn, så ser man nesten alltid at det er verbalt. Det er kun faktisk ett eksempel i Bibelen, hvor det står at noen ba uten at det kom lyd. Og det var med Hanna. Men når hun da ba, så var hun så engasjert i sin bønn, selv om det ikke kom lyd ut, at Eli trodde hun var full. Så man ser, bønn i Bibelen, det er noe engasjerende, det er noe som har med volum, der du taler ut, ikke der du bare setter deg ned og tenker, men det er der faktisk hvor du, når Bibelen taler om bønn, så taler han om stående bønn. Han taler om at legge seg med ansiktet mot jorden, brede ut sine hender, løfte sine hender, at knele. Mange forskjellige måter, og det man ser er at i Bibelen så er bønn, det er noe aktivt. Det er noe som på en måte engasjerer deg. Så derfor tror jeg, vi må forstå at når det gjelder det med bønn, så er ikke det bare å sette seg ned apatisk og begynne å bekleie seg til Gud over alt som er forkert. Om man gjør det, så har man ingen, kan man si, garanti for at man skal få bønnesvar. Bibelen lover oss ikke bønnesvar hvis vi apatisk setter oss ned og bare forteller Gud alt som er forkert. Nei, fordi bønn er noe mye sterkere enn at bare sette seg ned apatisk og få på en måte å fortelle Gud ens problemer. Spørsmålet er, når det gjelder bønn, så sier Jesus, be så skal du få. Ofte så har vi et sånt bilde at det må jo bety at så ber jeg om en Mercedes, og så bling, så har jeg en Mercedes ut forbi. Ikke sant? Og klart, Jesus sier alt er mulig for den som tror. På en måte så absolutt, det er mulig. Men det er sånn med bønn, at noen ganger så tar bønnesvar tid.
Bibelen helt klart, mange av dem som var i Bibelen, de fikk ikke bønnesvar lige umiddelbart. Noen ganger så fikk de bønnesvar lige umiddelbart. Men andre ganger så ser man at de måtte være vedholdende i bønnen. Ikke sant? Når det står om Daniel i Daniel kapittel 10, så står det at han ba og fastet i 21 dager. For tidens skyld så leser vi ikke det avsnitt, men i Daniel kapittel 10, vers 2-14, så leser man at Daniel, han virkelig søker Gud, han ber, han faster for Israel. Han har sett at på en måte skriften, de skrifter han hadde, så hadde han sett at ifølge profetiene, så var det tid for at Israel skulle vende hjem igjen, at de ikke lenger skulle være i fangenskap under Babylon. Og da kan man godt tenke, ja, men hvis det står skrevet i skriften, så må man jo bare sette seg ned og tenke, ok, Gud har talt, så da vil det skje. Men det er ikke sånn det fungerer. Fordi Gud ønsker at vi skal være aktive. Han ønsker at vi skal være delaktige i det han gjør her på jorden. Og derfor ønsker han at vi skal be om. Jesus sier, når han lærer disiplene om bønn, så sier han, be, komme ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, således også på jorden. Hvis Guds vilje hadde skjedd helt automatisk, så hadde ikke Jesus behøvd å si, be, skje din vilje. Da hadde Jesus måske sagt, ja, men når det gjelder Guds vilje, så behøver du ikke be, fordi at den kommer til å skje uansett. Men det er ikke det Jesus sier. Han sier, be, skje din vilje, komme ditt rike, som i himmelen, således også på jorden. Og det betyr at når det gjelder de ting som Bibelen taler om, profetier og de ting som er, Guds vilje, den skjer ikke automatisk. Gud har en plan for ditt liv. Gud har en plan for deg og for din fremtid. Men det kommer ikke til å skje helt automatisk. Hvis du bare sitter og venter på at Gud skal slippe sin plan ned i hodet på deg, så kan du vente til Jesus kommer igjen. Nei, han ønsker at du skal være delaktig i bønn når det gjelder hans vilje her på jorden, hans vilje for deg. Og det vi ser i Daniel kapittel 10, det er at når Daniel ber, så mot slutten, eller efter 21 dager, så plutselig så kommer engelen og åpenbarer seg for Daniel. Og så sier engelen til Daniel at ifra første dag du begynte å be, så utgikk det en befaling ifra Gud. Så ifra første dag han satt seg ned og begynte å be, så hadde Gud besvart den bønn. Så hadde Gud sagt, yes, amen, jeg sender bønnesvar. Og det er det også Paulus sier til korinterne, at alle Guds løfter har fått sitt ja og amen i ham. Så fra første dag så var bønnen besvart. Men så sier engelen noe interessant. Han sier at Perseriets fyrste sto ham imot i 21 dager, og at faktisk at Gabriel måtte komme og kjempe sammen med ham for at han skulle komme igjennom. Og når det står om Perseriets fyrste, så tror jeg ikke det var på en måte en mann i kjøtt og blod, som deg og meg, som tilfeldigvis var fyrste i Persia. Nei, det var åndsmakter det var tale om. Så Daniel, fra første dag som han begynte å be, så fikk han bønnesvaret, så fikk han sitt ja og amen ifra Gud. Men det gikk 21 dager før engelen kom og avleverte budskapet til Daniel. Og det forteller meg at når vi ber, så hører Gud det. Men noen ganger så kan det ta tid, fordi at vi har en fiende som ikke ønsker at vi skal få bønnesvar. Han ønsker ikke at vi skal komme inn i Guds vilje for vår liv. Han ønsker ikke at Guds plan for vår liv skal fullbyrdes. Og jeg tenker, hvis Daniel efter måske 10 dager hadde sagt, nei, nå er jeg sulten. Nå klarer jeg ikke mer. Nå stopper jeg. Så tror jeg englene måtte ha vendt hjem igjen. Så tror jeg englene måtte ha sagt, ok, så får vi gå tilbake til himmelen. Men fordi Daniel var vedholdende, så fikk han hans bønnesvar. Og det er faktisk litt det samme som Jesus underviser når det gjelder bønn, fordi at i Lukas 18,
så underviser Jesus disiplene mer når det gjelder bønn. I Lukas evangeliet 18, vers 1, så sier han, han fortalte dem en lignelse om at de skulle bede og ikke bli trette. Han sa, i en by var det en dommer som ikke fryktet Gud og var ligeglad med mennesker. I samme by var det en enke, og hun kom gang på gang og sa til ham, hjelp meg til min rett ovenfor min motpart. Lenge ville han ikke, men til sist sa han til seg selv, selv om jeg ikke frykter Gud og er ligeglad med mennesker, vil jeg da hjelpe denne enken til hennes rett, fordi hun volder meg besvær? Ellers ender det vel med at hun kommer hen og slår meg i ansiktet. Og Herren sa, hør hva den urettferdige dommer sier. Skulle ikke Gud skaffe sine utvalgte deres rett når de råber til ham natt, dag og natt? Lader ham dem vente? Jeg sier jeg, han vil skaffe dem deres rett, og det snart. Men når menneskesønnen kommer, må han finne troen på jorden. Jesus fortalte en lignelse, og hensikten med lignelsen var å lære sine disipler hvordan de skulle be uten å stoppe, altså be vedholdende. Og noen har måske tenkt at denne her dommeren, at det var Gud. Jeg tror ikke denne dommeren var Gud, fordi at det står at han fryktet ikke Gud, og han var ligeglad med mennesker. Ikke sant? Gud, han frykter seg selv. Jeg vet ikke om han frykter seg selv, men i alle fall, han er ikke ligeglad med mennesker, så denne dommeren er ikke et bilde på Gud. Men denne dommeren var et bilde på det som holdt igjen bønnesvaret for denne damen. Og det er litt interessant fordi at når Jesus på en måte forteller denne lignelsen, denne her damen, jeg vet ikke hvordan du ser for deg denne enken, men hun må ha vært rimelig, kan man si, aggressiv, pågående. Fordi dommeren sier, til sist sa han til seg selv, selv om jeg ikke frykter Gud og er ligeglad med mennesker, vil jeg da hjelpe denne enken til hennes rett, for hun volder meg besvær. Ellers ender det vel med at hun kommer hen og slår meg i ansiktet. Det er rimelig aggressivt. Og Jesus forteller denne lignelsen for å fortelle sine disipler hvorledes de skal be. Hvorledes de skal be når bønnesvaret lar det vente på seg. Han sier når bønnesvaret lar det vente på seg, så vær utholdende. Kjemp i bønn. Ikke gi opp. Vær som denne enken som voldet dommeren besvær, som nesten gjorde dommeren bangen, fordi hun var så pågående. Og sånn ønsker Gud at vi skal være når det gjelder bønn. Sånn ønsker Gud at vi skal be. Han ønsker at vi skal være som denne enken som er pågående. Denne enken, hun ville ha sin rett. Og du som Guds barn, du har en rett til å komme inn i det som Gud har for deg. Du har rett til å forvente at Guds vilje med ditt liv skal skje. At de ting som Gud har lovt deg, det har du lov til å forvente at de ting skal skje. Ikke fordi at du er så fantastisk, eller fordi at du fortjener det. Fordi du har vært så dyktig. Det er ikke det det er tale om. Men det er tale om at hvis Gud har lovt det, så har du også en rett eller til å forvente at så vil det også skje. Men ofte så er det ting rundt oss som hindrer bønnesvaret. Og da behøver vi å ha denne her holdningen som denne her enken hadde. Denne her holdningen av at hun kjempet, hun ble ved. Hun, om det, som Daniel, ikke sant? Han fastet. Riktig mange mennesker de tenker, ja, men jeg vil gjerne be, men det med å faste, ah, det blir godt nok litt voldsomt. Det hopper jeg over. Hvor desperat er du efter å få ditt bønnesvar? Jesus sier, be, så skal du få, hvis du holder ord. Faktisk, det er litt interessant, for det han sier det, be, så skal du få, led, så skal du finne, bank på, så skal det lukkes opp for deg. Så det er nesten som om det er tre forskellige nivåer av bønn.
Det første er at du bare ber, å Gud, jeg må ha dette her. Gud, hjelp meg i denne situasjonen. Det neste er bønnesvaret, det kommer ikke helt automatisk. Så du bare leder, du leder. Du søker i skriften. Du prøver å finne løfter på det som du ber om. Og til sist så går du derhen at du begynner å banke. Du begynner at, kom nå Gud, jeg vil ha min rett. Og det er viktig å forstå at det er ikke Gud som holder bønnesvaret borti fra deg. Noen ganger får man inntrykk av at folk må nesten sånn her vri bønnesvaret ut av Gud. Nei, Gud, han vil mer enn gjerne gi deg det du ber om. Det er ikke han du kjemper imot. Han er på din side. Det du kjemper imot, det er den onde som ønsker å holde bønnesvaret borti fra deg. Som ønsker at frarøve deg ifra den velsignelsen som Gud har for deg. Og da trenger du å kjempe, ikke imot Gud, men sammen med Gud, om at du skal få det bønnesvar som han har lovet deg. Jesus, man ser når Jesus bare, det var et helt, for Jesus så var bønn et must. Man leser om Jesus, at han var oppe tidlig om morgenen, og var hen og ba. Man leser at Jesus, han ba hele natten noen ganger. Vi leser at Jesus, når han sto ovenfor valg, for eksempel før han skulle kalle ut de her 12 disipler, så var han hele natten i bønn. Han var Gud. Ja, det var han, men også menneske. Og hvis Jesus hadde behov for å be, så har vi også behov for å be. Men ofte så, når vi står for valg, så ønsker vi bare å sende en hurtig bønn opp til Gud, og tenke, ok, sånn, så håper jeg at det svares, at det løser seg. Man sier, Jesus, han tog bønn, ok, når han sto overfor en situasjon som virkelig krevde bønn, så ba han hele natten. Jesus, han fastet. Og han sier faktisk at vi også skal faste. Mens han var på jorden, så sa han at kan brudgommen faste mens bruden er hos ham. Men så sier han, det kommer en dag når de skal faste. Det er litt interessant å se at bønn, det var faktisk nøgelen til Jesu kraft når det gjelder helbredelse. Ofte så ser man at Jesus, han var oppe hele natten, og disiplene våkner, de søker efter Jesus, de finner ham, han har vært i bønn, de går inn i byen, og så begynner folk å bli helbredet. Og hvis man leser i Markus 9, kan vi lese, Markus 9, vers 28. Det historien beide er at disiplene de har prøvd å kaste ut en demon av en dreng, men de har ikke lykkes. Og så kommer Jesus, og så farer demonen ut. Så står det, da Jesus var kommet inn døren, og var alene med disiplene, spurte de ham, hvorfor kunne ikke vi drive den ut? Han svarte dem, den slags drives kun ut ved bønn. I noen oversettelser så står det bønn og faste. Så for dette sleiet, man kan spørre seg selv, hadde Jesus bedt lige før dette skjedde? Ja, det hadde han. Han har vært oppe på bjerget sammen med to av disiplene. Hadde han fastet før dette her? Nei, men jeg tror Jesus levde et liv av faste. Så når man på en måte spør seg, ja, men hadde Jesus på en måte vært i bønn før dette her? Både ja og nei, han levde et liv i bønn. Og derfor, når han møtte den utfordringen, så kunne han kaste den ut. Hadde Jesus fastet før dette her? Ikke som vi ser ved i skriften, men jeg tror Jesus levde et liv i faste. Faste var ikke noe som på en måte han kun gjorde en gang hvert 10 år. Nei, jeg tror han på faste, det var en del av hans liv. Og fordi han gjorde det, så hadde han troen. Det er interessant fordi at det står, Jesus sier til dem at grunnen til at de ikke kunne gjøre det var på grunn av deres vantro, og at dette slei kun utkjempes ved bønn og faste. Jeg tror en del av det som på en måte fasten gjør i vårt liv, er at den driver ut vantroen.
Og vi behøver å ha det her fellesskapet med Gud, der bønn ikke er noe som vi kun gjør en eller to ganger i uken, men hvor det er noe daglig vi gjør hele tiden. Og vi trenger å ha den holdning når det gjelder bønn, at hvis Bibelen sier be, så skal du få, så stemmer også det. Hvis Bibelen sier at du kan lede og du skal finne, så stemmer også det. Og da trenger vi å ha denne her holdning, at når vi ikke får bønnesvar, så er det noe som er forkert. Når vi ikke får bønnesvar, så betyr det enten måske at vi ber for feil ting, eller det kan godt være, men vi må ha den grunnholdning at når jeg ber, så får jeg bønnesvar. Og hvis ikke jeg får bønnesvar, så må vi begynne å lede. Ikke sant? Be så skal du få, led så skal du finne. Når ikke vi får bønnesvar, så må vi begynne å lede. Hvorfor får jeg ikke bønnesvar? Ber jeg på forkert måte? Skal jeg be annerledes? Skal jeg gjøre noe annerledes? Og når vi stadigvæk ikke får bønnesvar, så må vi gå hen der at vi begynner å banke på. Jeg vil ha bønnesvar. Gud, du har sagt be, og jeg skal få. Og så må vi være som denne her enken som Jesus forteller om, som hadde denne her pågåenhet når det gjaldt bønn. Og når vi gjør det, så har vi lov til å forvente å få bønnesvar. Amen.